Hver eneste dag så surfer både du og jeg på internett. Vi scroller på Instagram, vi scroller på Facebook, snapper og bruker i all hovedsak internett til å kommunisere på en eller annen måte. Kanskje snakker vi med foreldre, venner, en fjern slektning eller kanskje til og med en kjæreste. Og mange av oss tenker jo at det er akkurat dette internett er til bruk for. Ditt og mitt internettbruk er jo ganske uskyldig, men faktisk så finnes det en helt skjult side av internett som kan være veldig, veldig skummel. Det sies at vi kan dele opp internett i tre deler, og du kan se det for deg som et isfjell. Helt øverst på dette isfjellet, altså over overflaten, så finner du det vi kaller på en måte vanlig internett, eller World Wide Web, som det da egentlig er kjent som. Dette er nettsider som det står www foran hver eneste URL, og du har tilgang på dem med den vanlige nettleseren din, for eksempel Safari, Google Chrome eller Mozilla Firefox. Eksempler på nettsteder du finner her er jo da selvfølgelig Google, Facebook, Instagram, Snapchat, det er jo på en måte alt du kjenner til som vanlig internett. Det vanlige internettet er jo det vi bruker til å snakke med nære og kjære, til å poste bilder eller videoer på Instagram og lignende. Vi søker opp hvordan man kan lage den beste browniesen, om det er normalt å ha vondt i magen, eller om hodepinnen din betyr at du kommer til å dø. På Google kommer det jo ofte da opp millioner, om ikke milliarder av resultater på det du ønsker, men faktisk så viser jo det bare hvor sinnssykt stort internett er, fordi dette er den minste andelen av det eksisterende internettet. Som dere vet så er det vanlige internettet beskyttet veldig mye av passord og innlogginger overalt. For eksempel så kommer du deg ikke inn på Snapchat uten å ha en profil, hvor du da har et brukernavn og et passord. Og det er jo på en måte gjengangeren på alle sosiale medier og veldig mange andre steder, for eksempel mailen din. Dine personlige data er jo skjult dersom du vil at de skal være det, ikke sant? Men det er også her vi finner overgangen til det vi kaller for deep web. Rett under overflaten, cirka midt på isfjellet, finner vi det vi kaller for deep web. Og det er egentlig noe folk blir veldig skuffet over når de hører hva det egentlig er for noe. I bunn og grunn så er deep web det du ikke finner på Google. Så det vil si at har du logget deg inn på Instagram eller på Snapchat eller et annet sosialt medium, så har du i teorien vært på deep web. På deep web finner du egentlig alt som er beskyttet av passord på det vanlige internettet, for eksempel legejournaler, akademiske papirer, bankinformasjon, innloggingsinfoen din til Snapchat-kontoen din, og sånne type ting som du selv har innlogging til. Så sånn jeg har forstått det, så er det rett og slett sånn at den passordveggen, det er rett og slett skille mellom vanlig internett og deep web. Som sagt så er det veldig mange som blir veldig skuffet over hva deep web egentlig er for noe, men da er det veldig mange som tenker på det vi skal snakke om nå, som praktisk talt er bunnslammen av internett, nemlig dark web. Men før vi går inn og snakker om dark web, så skal vi gå over til noe annet som er mørkt, og det er nemlig merchet mitt. Super teit overgang, sorry. Men her så har jeg på meg Lost Case hettegenseren min. Den er super digg, og jeg bruker den hele tiden, som dere vet. Jeg har også andre produkter, men dette er kanskje den jeg bruker aller mest. Så jeg har for eksempel en t-skjorte, en longsleeve og en crewneck. Og dersom du ikke har skaffet deg noen av de produktene, så kan du sjekke ut første link i infoboksen. Mens jeg først er her, så kan jeg også minne deg på at du må huske å abonnere på kanalen og trykke på den lille bjella ved siden av for å få en varsel hver eneste gang jeg laster opp en ny video. Husk også i videoen en tommel opp, sånn at flere får med seg den videoen her. Og utenom det skal vi hoppe rett inn i hva dark web egentlig er for noe. Helt nederst på isfjellet finner vi det mye omtalte dark web. Kort fortalt så er dark web rett og slett den delen av internett som ikke er styrt av søkemotorer, for eksempel som Google og Yahoo, som vanlig internett er styrt av. Dark web har du kun tilgang på via en annen nettleser enn din vanlige. Du kan for eksempel ikke bruke Google Chrome for å komme deg på dark web, og det hjelper heller ikke å bruke den inkognito-muligheten du har i en vanlig nettleser. Dark web har du kun tilgang til via en spesifikk nettleser, som gjør at du kan være helt anonym. Faktisk så er det sånn at dark web, det er i utgangspunktet noe som ble utviklet av det amerikanske forsvaret. Hensikten var jo da å kryptere informasjonen slik at man forble anonym, og IP-adressen var mye vanskeligere å spore opp da. Ifølge en av kildene jeg har brukt, så var det også sånn da at etter hvert så ble det åpent litt mer for flere folk, og det er da også den nettleseren som de da brukte, den ble da på en måte også offentlig, slik at flere kunne komme seg på dark web uten at det skulle være en på en måte allmenn greie for det. Hadde jo bare vært vanlig internett. Tanken var at det skulle være sånn at jo flere som var på dark web, jo bedre var det egentlig. Fordi det er mye vanskeligere at myndighetene sine dokumenter eller sånne ting som de da sendte ut til andre siden av verden, til forskjellige folk som trengte det, det skulle ikke være så lett å finne for folk som ikke skulle få hendene sine på disse dokumentene da. Derfor så ble jo da denne nettleseren som krypterer informasjonen tatt i bruk av enda flere.
Den generelle oppfatningen av dark web og hva det er for noe, er jo at det er salg av dop, da rusmidler, våpen, barnepornografi, sensitiv informasjon om selskaper og bedrifter, og alt imellom egentlig. Transaksjoner foregår, sånn som jeg har forstått, som oftest i kryptovaluta, for at det igjen skal være mye vanskeligere å spore opp. Et av de største markedene som finnes på dark web, det er en nettside eller et sted som heter Silk Road. På Silk Road så kan du jo selge alt fra liksom ulovlige substanser som rusmidler og så videre, maskingevær, ulovlige tjenester og diverse. Da for eksempel hitman-tjenester, eller overgrep, eller kidnappinger, eller sånne ting da. Det er helt sinnssykt hvor mye som blir solgt på dark web. Angivelig så er det jo også sånn at dark web har en greie hvor folk livestreamer og sånne ting, hvor de har enten kidnappet et menneske, eller at det er en kjæreste, eller hva enn det måtte være, og de betaler folk for å bestemme hva de skal gjøre med vedkommende. Det er også sånn at på dark web så er også fullstendige identiteter solgt, bankinformasjon, sensitiv informasjon om selskaper og bedrifter er solgt. Sistnevnte kan jo være ekstremt skadelig for disse bedriftene. Det er helt sinnssyke ting som blir publisert på dark web, og som er tatt bilder av og filmet og alt mulig som er lagt ut der, og derfor så har jeg lyst til å anbefale dere å bare virkelig ikke oppsøke dark web. Det kan være farlig, men dersom du ender opp med å besøke dark web, vær så snill, trå ekstremt varsomt og ikke utsett deg selv for fare. Ifølge barnevakten.no så er dette forklaringen på hva dark web er for noe. På denne usynlige delen av nettet finnes også lyssky virksomhet med kriminalitet. Dette kalles for dark web. På dark web finnes også personer som er nødt til å være totalt anonyme for å kunne fortelle hvor ille det er i diktaturet de bor i, eller for å varsle om underslag i bedriften man er ansatt i. Så som dere hører da, så er ikke dark web kun bestående av ulovlige substanser og tjenester og så videre. Det er jo også en ganske viktig del av internett egentlig, for den delen av verden som dessverre lever i veldig, veldig strenge land og diktaturer, hvor det for eksempel ikke er ytringsfrihet i det hele tatt. Veldig mange som er nysgjerrige på om de skal besøke dark web eller ikke, er jo også da i tvil på om det er ulovlig å besøke dark web i Norge. I Norge så er det ikke ulovlig å besøke nettsiden, men det er veldig mange aktiviteter inne på dark web som er ulovlige. Så hvis ikke du er veldig, veldig, veldig forsiktig, så kan du jo trykke en tast feil, trykke deg inn på en feil link eller lignende, og laste ned noe du ikke burde laste ned, eller sånne ting som det da. Så det er veldig risikabelt å besøke den delen av internett, og derfor så vil jeg anbefale dere igjen, jeg kommer aldri til å få sagt det nok, ikke gå inn der uten at du er 100% sikker, og ikke gå inn der hvis du er ung, vær så snill. I 2015 så ble det også gjort en undersøkelse på King's University i London av en som heter Daniel Moore og en som heter Thomas Reed. I den undersøkelsen så kommer det frem at hele 57% av alle nettsider på dark web er klassifisert som ulovlige. Jeg vil også ha det sagt at forskjellige kilder sier forskjellig om hvor stor andel av dark web som er ulovlig og ikke, men det er jo en gjenganger at det er rundt 50% på begge deler. Så det er cirka halvparten rundt det, kanskje pluss, kanskje minus. Uansett så er jo det en 50-50 sannsynlig for at du havner inn på noe som er ulovlig. I USA så er det tilnærmet allmennkjent at FBI er ofte inne på dark web, og det er folk som jobber fulltid på dark web for å ta kriminelle. Det vil si at de nærmest overvåker dark web for å finne ut av folk som driver med ulovlige ting, og dersom du da har trykket på en link som har fått deg til å laste ned et bilde eller en video som du ikke burde ha lastet ned, så kan du faktisk bli tatt for det, fordi det er jo ulovlig å oppholde sånt på en PC. Derfor er det også rimelig å anta at det her også skjer i Norge med Kripos eller med politiet i Norge da. I 2016 så skrev faktisk NRK en artikkel hvor de skriver at politiet i Bergen har avslørt på tidspunktet da 51 mennesker som har handlet eller gjort ting på dark web. De spesifiserer ikke om det er ulovlig, men jeg regner jo med at de har, siden de skriver at de er avslørt, så vil jeg jo tro at dette er noen som er kriminelle. Ifølge NRK så hadde politiet i Bergen da på tidspunktet 4 faste dataetterforskere som jobbet fulltid med dark web. Den ene av disse dataetterforskerne, nemlig Kenneth Larsen, sier følgende. Det er ikke umulig for politiet å finne frem til ulovligheter som skjer der. Dataetterforsker Kåre Skare Lystad forklarer følgende. En del av jobben blir å identifisere hvem som er eiere av disse adressene. Når vi så gjør et beslag på for eksempel en datamaskin, henter vi ut alt fra samtaler og bilder,
og prøver å gjenskape hva som har skjedd med enheten. Da jeg begynte å gjøre research til denne videoen her, så var det veldig viktig for meg å se andres erfaringer med dark web. Og grunnen til at jeg synes det er viktig er rett og slett fordi at jeg selv ikke har vært der. Jeg har lyst til å se videoer om det, og det har jeg gjort veldig mye av. Og da kom jeg over en YouTuber som het Mindseed TV. Mindseed TV er da en kanal som publiserer veldig mye sånn utforskende og etterforskende innhold, som jeg synes er ekstremt interessant. Bare sånn helt uavhengig av det her, så er det en kanal dere burde sjekke ut. I flere omganger så har den YouTuberen her da bestilt noe som heter Mystery Box på dark web, og unboxa det på kamera. Videoen jeg skal dra frem noen eksempler fra, det er den videoen som er da den ene gangen han bestilte en Mystery Box derfra, og det er den jeg på en måte så først og bet meg mest merke i. Når jeg så den her, så hadde jeg bare sett masse videoer av folk som hadde faket det her, folk som hadde skrevet DW på boksen. PewDiePie har reagert på den videoen faktisk. Men denne videoen var for meg noe helt annet, og jeg hadde jo hørt om Mystery Box-konseptet tidligere, og derfor synes jeg dette var veldig fascinerende, når jeg også så at han virket veldig genuin, og jeg tror skikkelig på han, liksom. Og jeg vet ikke til dags dato om det er fake eller ikke, men uansett så synes jeg det virker legit på en måte, da. Han forklarer i hvert fall at han brukte $300 på den Mystery Boxen her, som tilsvarer rundt en 2008-3000 kroner. Blant veldig mange andre ting så drar han frem en rosa sekk, som helt åpenbart er en barnesekk, hvor han og kjæresten antar at dette tilhører en liten jente. Under den sekken her så finner de også et navn, og det er A. Barnett. Og dette navnet er bare noe de biter seg merke i, men ikke noe de på en måte snakker om utover at det er en observasjon, det er noe de ser, bare sånn, oi, der står det A. Barnett, og så er det ikke noe mer til det egentlig. YouTuberen og kjæresten fortsetter å åpne denne esken, og oppi så finner de blant annet en minnepenn som det er innhold på, som han da sjekker innhold på i en annen video, og den videoen er super creepy. Og i tillegg til denne minnepennen så finner de også to dukker som de veldig sånn, i videoen er veldig åpenbar med at det her lukter ikke noe godt, det her lukter veldig ekkelt, og når de åpner den og på en måte undersøker, så er det to dukker, hvor den ene har en på en måte hårkjafs, som de selv sier at åpenbart er menneskehår, og en annen da, eller på den andre dukken, så mener de at det er en tann tullet inn i noe stoff. Alt det her virker jo veldig ekkelt og skummelt, og det er veldig mange ting med den mysteryboksen her, som tilsier at dette er på en måte enten deler fra et rituale, som de dukkene virker som, men også på en måte ting som kan være fra en forsvinning eller et drap eller lignende, fordi det liksom er, det ser ut som det er tilhørende gjenstander til en liten jente. I 2019 så kom det opp en forsvinnings- og drapsak av en jente som het Amberly Alexis Barnett. Når du da plutselig hører om en sånn sak, så gjør jo det ting veldig sånn, tuller du nå? Det virker som at det er en kobling der, men jeg tror at det kan være en tilfeldighet også, rett og slett fordi at videoen som han lagde hvor han åpnet den mystery boxen, den ble publisert i 2018, mens den forsvinningen skjedde ikke før i mars 2019, så det er liksom, jeg tror ikke det er noe kobling. Kan godt hende at det er en annen A. Barnett som er forsvunnet og som fremdeles ikke er funnet, og at han plutselig fikk det her i posten. Ville du som en drapsperson sendt av gårde alt bevismateriale, når det bare kan bli levert til politiet? I hvert fall når det står liksom A. Barnett. Det gir jo ikke helt mening i sånn sett. Jeg tror jo at veldig mange av disse mysteryboksene bare er laget for å liksom skremme folk litt og være sånn, haha. Han hadde også åpnet en annen mysterybox som han hadde bestilt, hvor han faktisk fikk en hel story til en prest som hadde begått noen kriminelle handlinger med noen seksuelle overgrep og sånne ting. Så det er litt vanskelig å si, men jeg synes i hvert fall det er veldig interessant, og hadde bare lyst til å dele det med dere. En stor andel av det som etterforskes på dark web er ofte da bilder og videoer som er upassende av barn. Som jeg har nevnt, så er det jo sånn at veldig mange av disse tingene her skjer på dark web, men det finnes også eksempler på ting som skjer på det vanlige nettet. For dere som følger meg på Instagram, så vet dere jo at jeg bad dere om å rapportere en konto på Instagram som publiserte upassende bilder av barn på Instagram, og i veldig mange sånne tilfeller så er det også folk som følger som driver med trading, altså bytting eller selling av sånne bilder. Og det viser jo bare at dette her skjer ikke bare på dark web, det skjer også veldig på en måte skjult i kodeord og sånne ting på det vanlige nettet. Og det er noe jeg skal lage en video om litt nærmere, siden det er veldig viktig for meg. Dette er en hjertesak for meg at det skal bli stopp på. I konklusjon så er jo da moralen i den videoen her at man skal være forsiktig på nett, som jeg har sagt uendelige ganger i den videoen her, men det er så viktig. Dersom det er noen foreldre som ser den videoen her, vær så snill, vær til stede i barna dine sitt liv på internett. Det finnes veldig, veldig mye grums der ute, og dark web er bare et eksempel på det dessverre. Faktisk så er det sånn at deep og dark web tilsammen utgjør 96% av det eksisterende internettet, så vi kjenner bare til 4% av nettet.
Det er sykt. Dark web er jo, som dere skjønner, ikke noe du skal tulle med, og jeg tenker jo sånn at du finner jo det du trenger på det vanlige surface-nettet, eller det vanlige internettet da. Så det her var min video om dark web. Jeg håper dere synes det var interessant. Husk å gi videoen en tommel opp, sånn at flere kan se videoen, og trykk på abonner-knappen, deretter bjella for å få med deg en varsel hver eneste gang jeg laster opp en ny video. Og utenom det så snakkes du og jeg veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!